Dilemmas! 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 Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Yo! Au! Nå har jeg et dilemma her som til deg, Steinar. Det kommer fra Purre Kjepp. Hei, Purre. Kommer fra? Purre Kjepp. Purre, eller Purre Kjepp. Ja, hei, Purre Kjepp. Miste 50 i IQ, eller gå opp 150 kilo? Det er det, Steinar. Gå for IQ der. Det er sjokoladefondant. Ta det piano. Altså, å miste 50 IQ, det kan være ganske mye, i hvert fall for oss tre. Men å gå opp 150 kilo, det er det ikke alle her som burde begynne med. Nei, altså, jeg tror ingen her hadde hatt godt av å gå opp 150 kilo i, på toppen av det man allerede har. Det er litt sant. Jeg tror det begynner å snakke om såpass... 260 kilo vil jeg veie da. Det er en vekt som, på en måte, om det er 260 eller 270 eller 80 kilo, spiller nesten ikke noen rolle lenger. Men ned 50 uker, da er vi jo... Da er det brødhue. Da er det borderline brødhue. Hallo, Tangerudbakken neste! Ja, da er det dokumentar på TV Norge om oss, altså. Ja, men du har ikke den Tangerudbakken-looken, da. Det er det som er litt problematisk, de har jo det til å beskytte seg med. Mm. Det er derfor man, de som har Down-syndrom, får den looken, er for at man kan beskytte seg. Ja, for da, hvis man plutselig roper på bussen, så ser du på det. Åja, ok, men det er ikke så farlig. Ja, jeg gir litt ekstra slack, som det heter på engelsk. Jeg gir masse slack, ja. Men det har ikke du med 50 minus IQ. Du skal fortsatt i allmannamøter her i NRK si ting offentlig og sånne ting, og det kan bli vanskelig, altså. Ja. Ja, men jeg sier allerede jeg går ned 50, mulig. Altså. Ja. Du går ned 50, ja? Jeg går ned 50. Jeg går opp 150. Nei, det må ta, jeg. Det er plutselig en litt annen redaksjon enn som er 250 kilo, en som er som en baguette. Maxi brødhue. Ja, maxi baguettefjes. Det blir stresset for bryllupsstress til deg. Ja, det spørs om du får klemt noen hudormer inn i den dressen din. Ikke at man har hudormer i dressen, men det er det beste forsvars. Men det var kult å si, eller hva? Kult å si. Da, jeg går for, altså, 50 ned i IQ. Ja, det er samme her. Tore går 150 opp i kilo. To idioter og en bælfeit jævel. Ja, ja. Samme som i dag. Det er viktig å kunne le av seg selv.